1-0 till hjemmelaget sitt och det var Espen Søgaard. Ha!
Då var det 2-0 till Vetto Moskva. Marius Tolchin. Då var det reducering, och vem som reducerade det så inte jag. Ställningen är 2-1. Laget vet, och det är Birgir Klauti Jönsson. Ställningen är 2-3.
för länge. Skårer 4-3 målet. Nei, sorry. Ikke til. Bli. Jeg bytter ikke. Nei. Du får straffe. Jo, kom igjen. Nei, du kommer her. Du kommer her. Ja, gæren, mann. Da bytter vi. Ja, nå bytter vi. Skal vi ha det? Ja. Da ble det tre like den. Da kan du gå på, du må legge seg. Ja. Da er det valget 4-4, og vi går til straffelegning, som fem straffer, og hvis det går fortsatt uavgjort, så det 1-1. Faen!
Bra start! Tori! Som säger för 5-4. Och så var det lite långt. Det var det 6-6. Och nu ska statsrådet fortsätta med 1-1. Och det är 26. Fortsätt lite långt. Ställningen 27. Fortsatt lika långt, 27 landar onsdags trillen. Kom igen!
Det er Ari Håvik som gjør 8-7. Fortsett like langt. 8-8. Øystein Rygg sørger for 9-8. Gratulerer Fett med videre spill i 4. divisjon. Samtidig vil vi takke Fjellheimen for en underholdende kamp og en onsdagstrinner uten det slike. Tusen takk til publikum, tusen takk til alle som heter. Takk for i år. Thank you.